Her en mikrofon. Snakk. Fortell hvor staven brakk. Ta en penn og skriv, gjerne privat, fra eget liv. Syng om de som tapte og de som ikke fikk. Om krig og nød og politikk. Om fett i melk, miljøgift i poteten. Ja, dyrk og bruk for all del. Ytringsfriheten. Kjære twittere og sladrehanken og kjørelærer og handelsbanken. Ryktemakerinne og dramaqueenen. De på gamlehjem og den nye vinen. Poeter, diktere og forfattere. Virkelighet eller fantasi, ikke alltid lett å si. Men ikke tid, kom med det, for vi kan diskutere og analysere og kritisere bok, film eller tv-serie. Men i denne tv-serien, 22. juli, så skulle fortellingen vår stemme med en sannhet som mange helst vil glemme. Unge døde kropper, pauserom med kaffekopper, politimenn som venter, regnestykker og konsulenter, høyere ekstreme konspirasjonsteorier, telefoner som lyser på Utøyas stier, historien om de som løfter og de som bærer, som skriver, oppdager og lærer, om buksene som blir fulle av blod. Det skulle fortelles i 6 episoder, ha titel og driv, karakterene måtte engasjere, de må ha liv, budsjettet ble stort, for fiksjon koster penger, vi skulle kle opp de 3000 statistene som vi alltid trenger. Dramaseriet skal fortelle om noe virkelig, men med fiksjonens virkemidler, og de virkemidlene løgnaktige, for de skal skjerpe konsentrasjonen, få deg til å se, lytt, følg med, hør musikken, se klippet med kistene og den kryssende trikken. Den lille gutten på skolen, han gråter ekte tårer der på stolen, for han har mistet søsteren sin. Og det sant at noen mistet søsteren sin, men det var ikke han. Det var en annen gutt, et annet se. Men du, følg med, se, for dette sant. Dramaserie 22. juli ikke historien om 22. juli. Kan ikke bli eller bære annet enn en liten brikke i puslespillet historien kan være for de som prøver å sette hendelsene sammen. Derfor takker vi for all tillit fra de som delte sine erfaringer, hemmeligheter og åpnet sine sår, og stolte på fortellingens kraft, at hvis hun og han og hun berøres av dette som nesten ikke kan forstås, selv om det høres, så det verdt det. Den tv-serien vi har laget, den prøver å belyse terroren ved å følge mennesker som har kommet, som kommer i berøring med hendelsene gjennom sitt arbeid. Serien basert på ekte menneskers opplevelser. Våre karakterer sammensatt av disse menneskenes erfaringer og gestalter på den måten et slags kollektivt minne om 22. juli. Fraværet av terroristens perspektiv ikke valgt av berøringsangst, men fordi vi tror ikke nødvendigvis slik at det terroristen som den viktigste å belyse i en terrorhandling. Vi ville snu perspektivet bort fra han og mot systemene som han ønsket å ødelegge. I en klassisk fortelling finnes det en ond antagonist og en god protagonist som kjemper mot hverandre, men i virkeligheten ikke sånn, og denne serien skulle være så lik virkeligheten som mulig. Vi vil nå benytte anledning til å takke alle som har bidratt til denne produksjonen. Skuespillere, fagfolk, våre produsenter, Ivar Køhn, Elisabeth Tangen, Per Engelbretsen. Vi vil også takke vår familie og venner for alle samtaler vi har hatt om 22. juli de siste 8 årene. For oss som filmskapere dette den viktigste prisen vi noen gang har fått, fordi det viser at drama kan og må være en viktig del av samfunnsdiskursen, og ikke bare tilhøre medienes underholdningsbilag. Tusen takk. Tusen takk.